Velkommen tilbake igjen, folkens. Som dere ser, så det ferskvannsfiske i dag. Nå har isen gått. Og i fjor, jeg tror ikke jeg fisket gjedde en eneste gang i fjor. Nå er vi på ved et vann som det gjedde. Aldri fått stor gjedde her, kun fisket med kajak. Men jeg tenkte det her er litt sånn vann som ikke så mange fisker på, tror jeg. Jeg har aldri sett noen her. Veldig lite. Men jeg tenkte uansett så får vi tatt noen kast. Og sett, det er litt sånn utilgjengelig hvor man kan kaste den, eller vanskelig å komme til. Men akkurat her er det jo fint å stå i hvert fall. Men det er jo helst den veien der, eller lengre borti der, eller lengre ute der som jeg ville ha vært da. Ute her så har jeg hatt mitt kuleste fiske noen gang, men kanskje nosebiter på. Nå står vi egentlig akkurat på en, her er det en sånn topp. Det går det er ganske grunt bortover dit. Men som du ser, så er det myr her, så jeg kan ikke stå her. Her borte har jeg fått litt gjedder. Og så er det rimelig grunt her sånn. Det går liksom fra 5 meter, og så går det opp til 2, 1, og så går det ned igjen til 10, cirka her ute. Så vi kan kaste på begge sider i hvert fall, og så se. Og så kommer jeg til å kaste da med, ja, nå er det jo å kjøre multiplikatorsnelle. Jeg tok med en annen snelle og en annen stang også i tilfelle. Det er så lenge siden jeg har fisket med sånn stang at garanti for backlash, den er der. Men det er i hvert fall en 13 Fishing snelle. Pass på at ikke Kenzo spiser fisken. Og så er det en Fate 13 Fishing Fate stang. 5-20 grams, tror jeg. Ja. Jeg tenker vi bare kjører på, jeg. Prøver å ta et par kast. Så er det jo så klart på gjeddefiske for min del, så er det jo topwater som er det gøyeste. Men nå kaster vi med en sluk en jigg fra Kanal Gratis. Faktisk litt usikker på hva den heter. Og så har jeg rigget den litt selv. Med en skei i front, så det blinker litt. Jeg tror vi bare gunner på, jeg. Jeg kunne lyst til å stå her og henge. Kenzo, han er jo gæren som vanlig, han. Så han har mye å spise på og mye å grave på. Hvis det er noen som er helt nye i forhold til gjeddefiske, så kjører man med en stålfortom i enden av snøret, for at den gjedda, den er brutal. De tennene er sylskarpe. Så hvis du ikke har på stålfortom, så biter den rett gjennom scenen di. Der var det jagget lite bak også. Bitte lite bak. Her er det grunt. Gi det et forsøk. Her har vi noen av mine favoritt-toppwater. Det er jo så klart de endene her. De er jeg veldig fornøyd med. De har gjort det bra. Og så er det jo ja, den Anna her også, med roterende føtter, og den her som jeg holder i hånda nå. For den har en hale som beveger seg i runding, som lager sånne ploppelyder i vannet. Jons første backlash. I rødden, heldigvis. Det er i hvert fall ingen tvil om at Kenzo får slitt seg ut med å stå der han står. Han har bare god trening av det. Han kan ikke hoppe etter hver gang jeg kaster sluken. Men det gjør han. Får bare lære at han kommer seg ikke noe lenger.
Det veldig begrenset hvor vi klarer å kaste den her, så tenker jeg at vi må prøve å finne en annen plass enn akkurat dette vannet her. Så blir det så klart litt mer tungvint på en måte når jeg har Kenzo med i lag som en valp. Han må jo bare henge med egentlig. Det litt begrenset. I det vannet her, det egentlig derfor jeg hadde kajak her tidligere. Det nesten bare kajak som bra her. Så du kommer deg ut, for det ganske grunt langs kanten her sånn. Midt ute på så det mye fine sånne topper. Så da får vi se om vi kan finne et annet vann. Kanskje kan få en fisk i dag i hvert fall. Eller ikke. I don't know. Nå, folkens, har det seg sånn at det nærmer seg campermontering på den bilen her. Så det jeg tenker egentlig at vi gjør nå, det at vi legger sammen denne videoen her med montering av, eller demontering av plantrekk og bøyler. For det må gjøres før camperen skal på. Nå skal camperen på om et par dager bare. Så da tenker jeg at det passer greit. Da fikk Kenzo vært ute og testet litt fiskinger. Vi testet ferskvannsfiske for første gang i år. Første og absolutt ikke siste gang. Så vi hopper bare rett inn i demontering av plantrekk og bøyler. Så blir sikkert da en av de neste videoene da montering av camper. Nå som kanskje ikke alle vet, men noen vet. Så jeg kjøpt meg en Arctic Truck, D-Max. 2022-modell, 35 tommer. Og planen jo å bo i den her. Men hvor skal jeg bo? Her det jo ingenting. Nå har jeg vært i møte med noen som selger campere, angående en avtale med de. Så det jeg skal gjøre i dag, det at jeg må demontere det plantrekket her, og de bøylene, for at camperen skal kunne monteres på lasteplanet her. Den blir montert så at det fremdeles kan lukke den luka her. Så camperen starter her, og så går den inn og så opp over taket. Og om 2 dager så skal jeg ha en camper på det lasteplanet her. Så da må man ta det her greiene her. Så blir det da en tur i løpet av de neste 2 ukene, en testtur. Det blir jo dere med på. Da må vi sjekke ut hva som funker og hva som ikke funker, og hva vi eventuelt må bygge ekstra inni bilen for å få plass til alt vi skal ha plass til. Men nå først starter vi med å ta av bøyler og plantrekk. Jeg har ikke peiling på om det lett. Jeg har ikke peiling på om det vanskelig. Men det må gjøres. Så let's go. Se om vi klarer å finne ut av det greiene her. Det kan i hvert fall være en grei idé å begynne å rydde ut, for her ligger det mye fiskegreier. Dette funker da. Jeg har faktisk aldri åpnet den her helt opp før. Den... Å nei, den var åpen. My bad. Nei, det var ikke kødda. Jesus Christ. Den var låst. Jeg trodde den var åpen, så var den åpen. Jeg trodde den var låst. Og trykke litt ekstra hardt på denne greia der. Herregud. Tulling, ass. Sånn. Jeg ser det noen klips, og så det noen bolter i den der bøyla. Bøyla må vel av først. Og der går det også strøm til bremselys. Sats på at det sånn halvveis hokus pokus. Ikke hokus pokus med det. Ok, da må vi se på hva vi har å rutte med. Hvis hele fjerten kommer i en klump, så det ganske smooth. At bøyla henger fast i plantrekket. Det har vært super nice egentlig.
Ok, nå er i hvert fall alle disse her av. Satser på at de har en funksjon. Satser på at det er det jeg skal demontere. Hvis ikke så vet jeg i hvert fall hvordan jeg monterer den. What's next? For at den er jo ikke løs ennå. Eller jo, den er jo faktisk ganske løs. Oi! Hele dritten er jo løs. Var det ikke noe mer til? Var det ikke noe mer skulle til? Jo, den ledningen, ja. Det er det som mangler. Den ledningen må kobles av, hvis ikke så er jo alt her. Ok, så det var bare 6 klips for hele skiden. Det er litt digg, da. Det var mye bedre enn jeg trodde. Ja, den ledningen her, da. Den har diggest det bare var. En kobling. Det er ikke noe hyggelig å klippe noe. Den ledningen der, den går opp her, så går den til bremselyset der. Så nå prøver jeg å holde på å skru av her. Skru av de der også. I håp. Det har vært jæskla digg om du bare har en kontakt, i stedet for at noe må klippes. Det er litt kjipt. Nå har jeg rotet meg bort i noe greier her. Nå har jeg begynt å demontere lampa. Baklyset. For å finne ut av hvor den ledningen går hen, og hvor den er koblet til. Og det ser ut som at den er koblet til der. Spørsmålet er bare om jeg kan bare koble den fra, så er det greit. Det hadde vært litt digg. Tviler på at det er så lett. Er det så lett? Fiber den opp der. Yeah. Og jeg har jo en far som er elektriker. Så teip. Det burde på en måte ikke være det verste å finne, føler jeg. Hva faen er teip her? Det her er sånn teip man bruker på hus. Så den kommer ikke av med det første, for å si sånn. Den her er hissig ekel. Den skal nok holde det tett. Ok, prøv å teipe litt rundt den koblingen nå, da. Fy flate. Hva er teipet rundt den ekel? Det blir heller bare et problem for meg når jeg skal på plantrekkingangen, for den teipen sitter godt. Det var jo heldigvis bare 2 skruer og 2 sånne klips, eller 2 sånne hold som skal inn i der. Sånn, den er på plass. Og så er det 2 skruer. 1 skru der. Og 1 skru der nede. Og så er det good. Og etter det så kan vi vel i teorien løfte av den bøyla. Se om jeg klarer å gjøre det alene. Jeg er jo vant til å være et one-man-band. Jeg har ikke lyst til å ødelegge noe. Men jeg tenkte hvis jeg kan løfte den litt tilbake igjen. Jeg vet ikke hvor tung den er heller. Ok, ja. Det var noen greier der også, ja. Den er grei. Hva er det her for noe? Ja, det var bare drenering, ja. Løfter den opp. Og så ned. Og så bare sakte, men sikkert ut. Holy macaroni. Ken som bare ligger der. Fy faen, mennesker der driver med mye rart, ass. Au! Oh shit! Nå tenker jeg trodde. We are down. Se på den nakne lille pølsa her, da. Det er ikke pent, i hvert fall.